Hei, vi skal se litt på kapittel 2.1 i boka, som handler om regnerekkefølge. Det går ut på hvis man har sammensatte uttrykk, sånn som det her, med flere forskjellige regneoperasjoner i et uttrykk, så er det en bestemt måte, eller en bestemt rekkefølge. Vi skal regne ut de forskjellige regneoperasjonene her. Vi ser at vi har en gangestykke her, vi har en potens her, vi har et parentesuttrykk her, og så har vi noe pluss og noe minus. Og rekkefølgen som vi regner ut sånne regnestykker står her, står også i boka. Og grunnen til at vi må følge en sånn bestemt rekkefølge er fordi at avhengig av hvilken rekkefølge vi regner ut de forskjellige regneoperasjonene her i, får vi forskjellige svar. Jeg kan demonstrere det kjapt med et enkelt eksempel. 2 pluss 3 ganger 2. Hvis vi legger sammen her først, 2 pluss 3, så får vi 5, og ganger det med 2, det blir 10. Men hvis vi ganger sammen først, så får vi 3 ganger 2 er 6, pluss 2 er 8. Så vi får 2 forskjellige svar med det samme regnestykket. Sånn kan vi jo ikke ha det. Vi kan ikke få forskjellige svar på det samme regnestykket. Derfor så er det satt ned den bestemte regnerekkefølgen som står her. Vi starter med å regne ut de uttrykkene som står inne i parenteser. Etter det så regner vi ut potensene. Og etter det igjen så ganger og deler vi, hvis det finnes ganging og deling. Og til slutt så legger vi sammen eller trekker fra. Her er skrevet i parentes, gange og dele heter også multiplisere og dividere. Det er de uttrykkene de bruker i boka. Plusse og trekke fra heter også addere og subtrahere. Vi skal se på det regnestykket her. Skal vi gjøre det akkurat sånn som det står her. Først ser vi gjennom regnestykket, ser om vi har noen parenteser. Og det har vi jo her. Så da regner vi ut den først. Behold alt det andre akkurat sånn som det står. 5 pluss 3. Regn ut det som står inne i parentesen. 2 minus 3, det er minus 1. Alt andre er akkurat likt, sånn som over. Og så går vi bort her og ser hva skal vi gjøre etter det. Nå har vi regnet ut det som står inne i parentesene. Går vi til punkt nummer 2. Regner ut potensene. Og potens har vi her, og en her. Så regner ut de. Alt det andre beholder vi likedan. Minus 1 opphøyer de andre, det vil si det samme som minus 1 ganger minus 1. Og når du ganger sammen 2 negative tall, så blir det et positivt tall. Så her blir pluss 1. Og 3 i andre, det er samme som 3 ganger 3. 3 ganger 3 er 9. 2 minus 1, akkurat likt sånn som over her. Vi er ferdig med potensene, ingen potenser igjen her. Da går vi til neste trinn, som er trinn nummer 3, gange og dele. Da har vi gangestykke her, og vi har et gangestykke her. Nå har vi flaks at det ikke var noe delestykke her da. 9 ganger 2 er 18. Sånn. Nå er det heller ingen gangestykke her. Nå står vi igjen bare med plusser og minuser. Og det er trinn nummer 4 her. Pluss og trekke fra. Så da gjør vi det. 5 pluss 3 er 8. Pluss 18.
26 minus 1 blir 25. Så setter vi 2 streker under svaret. Ok. Det var det. Beklager den stygge håndskriftet. Jeg har fått en ny sånn skrivematte som var litt vanskelig å skrive på.